Velkommen til denne utgaven av Insta Oslo Børs, hvor vi tar for oss utviklingen i fiskeaksjene. Vi begynner med Mowi, som fremviser det høyeste volumet i dag, 42 millioner. Det ikke akkurat rare greiene. Omsatt 225 000 aksjer mot 30-dagersnittet på 900 000. Så det er lave volymer. Mowi er den som en av de. Kan jeg si da, som ser best ut hvis han klarer å bryte opp. Vi handles innenfor en mellomlangsiktig nedgangstrend her, hvor han ligger under 40 uker, som da tilsvarer 200-dagersnittet. Den har ikke brutt ned under 200 dager i dagsjartet. Han har prøvd et par ganger å bryte ned, men har kommet opp igjen. Så vi har ikke noen stor teknisk skade i Mowi, men vi ser at vi har en situasjon her hvor vi har lavere topper hele veien, som indikerer at selgerne kommer inn lavere og lavere i aksjen, og det er ikke spesielt bra, men han er nå innenfor en ren konsolideringsboks, hvor et brudd av et av disse ytterpunktene vil skape momentum. Den er også høyt oppe i dagchartet og i ukeschartet, slik at skulden faller under her nå og faller under forrige ukes bunn, som er ned mot 178-nivå. Da har vi en situasjon hvor 179,60 er det nivået man skal følge med på. Bryter den under dette nivået, så har vi en sekvens hvor vi har lavere topper, og den ligger høyt oppe i trenden i både uke og dag. Det er Da vil den ikke se bra ut. På den turen i forrige uke, når han kom helt ned, så var det kjøpere ned mot lavt 180-nivå. Så det er noen kjøpere inn, men inntil videre. Nå skal jeg ha kapitalmarkedsdag nå på torsdag. Kommer det ut noe positivt? Jeg skulle ikke tro det kommer så veldig mye, men klarer denne her nå å ta ut 190-nivå, så vil den se meget bra ut teknisk. Og gjennom 93 da, så har vi et kjøpsignal i objektivt som gir oss 209. Men sånn som den ligger an nå, så behøver vi ikke gjøre noe. Nå er vi innenfor en konsolideringsboks, og han trenger å bryte ut av et av disse ytterpunktene som jeg viste. Ser også i timeschartet, han beveger seg egentlig rett og slett bare sidelengs i det korte perspektivet. Så det er bare å avvente til vi får et nytt signal, og kommer et signal her hvor han bryter ut enten opp eller ned fra denne konsolideringsboksen, så kan det komme inn bra med momentum begge veier. Samme konklusjon for Bakka, høyt oppe i trenden, prøver å bryte ut av denne mellomlangsiktige nedtrenden. Jeg tror bare ikke det var så mye støy. Vi må gjennom 601 og 613 før vi har et kjøpsignal i Bakka. Så inntil videre så handles den innenfor en konsolideringsboks hvor et brudd av et av disse ytterpunktene vil skape bra med momentum. Jeg liker ikke helt at den ble solgt hardt ned i går og følger opp i dag og ned mot 40 uker snittet. Så det er grunnlag til å også sitte litt lenger ut på stolen, for bryter den ned her nå, så kan det komme inn bra med nedsidemomentum i Bakka for oss også. Det har jo vært en av de sterkeste, og har testet jo brudd opp her, men det ble et falskt brudd, og i ettertid så har vi fått en lavere topp her, bryter ned under dette nivået som er rundt 577, så har vi et salgsnall i Bakkafrost, sånn som vi vurderer i barchartet. Så vær litt careful med den, 577, følg med på den, gjennom 601 så får vi en bra kjøpsindikasjon, gjennom 613 så får vi en bekreftelse.
SalMar ser en av de mer svake. Den handles ned mot bunnen av trenden, og ikke I opptrenden, sånn som Movi og Bakka. Vi har fått en rekyl opp i SalMar. Det var ikke mer enn han tok inn en tredjedel av denne nedgangen, så det gir oss en svak teknisk rekyl. Da ikke mange kjøpere I aksjen, når han kun klarer såpass lite som den gjorde. Aksjonærene kan håpe på I denne runden at det blir en dobbelt bunn og at denne trenden holder. Jeg vil ikke bette på det I og med at den initielle, altså den første responsen på denne kraftige nedgangen kun var moderat. Så vi ikke bette på at han holder. Faller den videre under nå denne bunnen og tar ut den her, så øker jo nedsiden ganske bra for sommer. Da vi ned mot 480 til 460. Så jeg ikke helt komfortabel med dette chartet, men vi kan få en dobbelt bunn. Det var hard selling på den turen ned her. Jeg hadde ikke så veldig mange argumenter her sannsynligvis, og så kommer han ned igjen, så får vi se om han enten så blir dette her en konsolideringsboks som vil kunne skape muligheter på et litt senere tidspunkt, men bryter ned her, så ser det ikke bra ut for SalMar og hele den gjengen som sitter her. Det mange millioner aksjer som kjøpt I 2024, som nå ligger feil I SalMar. Det kan skape ytterligere med selgere og motivere også noen større investorer i det korte perspektivet. Han begynner å se ganske dårlig ut hvis han bryter ned her nå. GSF-en har steget litt på rykter. Ser vi rent teknisk på det, så har den altså korrigert ganske sterkt opp, men kun opp til nivået den brøt ned fra. Det en helt klassisk teknisk respons. Feileren her nå, vi ser at 40-dagersnittet peker nedover. Det mye rom på nedsiden, han gikk ganske bra kjapt opp, slik at det ikke noe støtte før ned mot 50-52 nivå. I salgsnall på 52, kurs mot 47. Vi har altså en situasjon hvor sett mot toppen i mai, så har vi en rekke lavere topper. Vi har tre lavere topper som gir oss en aktiv nedtrend. I ukeschartet så har vi akkurat samme konklusjon at den kan kun ha reagert opp til nivået den brøt ned fra, og det et klassisk negativt teknisk signal, og hvis disse ryktene ikke noe hold I disse, så kan den komme kjapt ned igjen, for det kan være en del korte investorer inne i Grieg. Så vær forsiktig med Grieg, under 55 så går den i salgsnall i dette chartet. Så vær litt forsiktig med GSF-en sånn som han ligger nå. Når det gjelder Lerøy, så har den brutt ut av den sterke opptrenden, konsoliderer. Her kan vi få en konsolideringsformasjon hvor han nærmer seg nå, vi kan få en dobbelt bunn. Er i en helt annen situasjon enn hva SalMar I. Vi har en stigende opptrend i aksjen som, og den ser bra ut hvis vi tegner trenden på den måten, så ser den jo bra ut, men den har jo hatt noen store, den har en tendens til å korrigere ganske bra i perioder. Så holder ikke denne forrige bunnen her nå, og han faller under denne konsolideringsboksen, altså under 47, så kan den kjapt komme ned noen kroner. Han kan det. Så vi har en situasjon nå hvor det er selgere I fisk, og at formasjonene, de tekniske formasjonene, svekker seg. Det lavt volym på flere av de andre fiskeselskapene, så jeg går ikke så mye gjennom de. Austevoll en av de sterkeste. Kan være inne I en liten kortsiktig korrigering her nå, men det ser ikke ut som det så veldig mye nedside, men kan korrigere ned mot 40-ukersnittet, ned mot 92, så det jo ikke noe helt voldsomme.
Men blir resten av sektoren ganske svak, og at Movi faller en ganske bra, altså på en bra momentum ned fra den toppen den ligger nå, i både uke- og dagperspektivet, og SalMar bryter gjennom sine forrige bunner, og Lerøy også korrigerende en ytterligere 5-10%, så skal det hardt holdes å holde denne trenden her. Da kan det kjapt komme inn litt gevinstsikring også i Austevoll. Vi tar opp indeksen til slutt. Opptrenden er brutt. Vi har fått en rekyl opp igjen til bunnen av denne, som er helt klassisk teknisk bevegelse. Har kikka ned igjen, fått en høyere bunn sett mot denne, slik at vi har ikke et entydig negativt teknisk bilde. Vi har en dobbelt toppformasjon her oppe. Vi har en lavere topp her. Det gir oss et negativt bias for fisk. Vi har noen nye uketopper her som er lavere enn de foregående. Bryter den under denne bunnen her fra forrige uke, så har vi et kortsiktig salgsnall. Han må under 6, si 6,30. Så har vi et salgsnall for indeksen, hvor den skal minimum ned mot 600-nivå. Så vi får se på hvordan det utvikler seg. Ser ikke bra ut i det kortere dagperspektivet heller. Vi har den lavere toppen her som er etablert med 4 sesjoner. Vi har prøvd å bryte opp, men den klarte det ikke. Kommer da ned på momentum og oppfølgingsmomentum i dag. Det ser ut som rent teknisk nå at sektoren skal nedover, og at det kan minst være en rundt 5-7% nedside basert bare på indeksen. Og er det 5-7% nedside på indeksen, så er det mer på enkeltselskapene. Gir ikke noe salgsnall før objektivt på rundt 6,12, hvor kursmålet er ned mot 5,60. Og da snakker vi også at SalMar skal bryte ordentlig ned. Men det oppsummeringsmessig, det ser ikke bra ut i det korte perspektivet. Vi er nødt til gjennom 660 før det tekniske bildet for sektoren som helhet endrer karakter og bryter med denne kortsiktige nedtrenden i både uke- og dagperspektivet. Så det er en jobb å gjøre med å få oppheve det tekniske negative bildet. Og sånn som det ser ut nå, så ser det ut som det er mer nedside i fisk av det i bakhuet. Og da har vi gått runden gjennom fisk, og så da takker jeg for meg i denne runden.